Hallo! Hei! Er du klar for å høre på litt russemusikk? Det blir gøy. Jeg lagde nylig en video hvor jeg hørte på forskjellige russesanger som har kommet ut i år. Overraskende nok så får jeg masse meldinger i inboxen om sånn, hei, du må høre på vår sang, det er Nesbru-russen, så bare, altså sånn, folk som vil at jeg skal høre på deres sanger. Så fordi jeg er snill og grei og omtenksom, så lager jeg rett og slett en del 2. Hvor vi skal rett og slett høre enda mer russesanger i dag. Hvis du liker innholdet og synes det er gøy med sånn videounderholdning, så ta en sånn abonner på kanalen. Gjør det, det er sånn rød knapp, eller grå knapp. Den blir grå hvis du trykker på den. Det er helt magisk. Prøv det. Og du kan også bli medlem på kanalen hvis du har lyst på bonusinnhold, altså tilgang til eksklusive videoer som ingen andre får lov til å se. Men, nå er jeg ferdig å skravle. Nå skal jeg skravle litt mer etter jeg har hørt russe musikk. Det første vi skal høre på i dag er Jetteparty 2022, parentes, hjemmesnack. Den er laget av Heksa, Ronny, Klumpen, Nærbølla og DJ Mini Ski. De må jo være tomme for navnet snart. Det ja, ok. Er det her vanlig? Sandvika? Residents of Sandvika? Er det vanlig å gjøre dette? Hvorfor gjør du det? De har mekka det selv, så det er vel et budskap de står innenfor, og som de føler veldig nær til sitt hjerte. Jeg kan respektere det, Sandvika. Gi meg noe pils, gi meg noe vin. Ja. Du er så støkk at jeg må drikke deg fin. Ja, det er Sandvika. Ja. vent. Roaster dem sitt eget sted her. Lyrisk analysetid. Altså, gi meg noe pils, gi meg noe vin. Du er så støkk at jeg må drikke deg fin. Ja, det er Sandvika. For Sandvika er sånn passestykt. Du skal ha ganske høy promille før Sandvika blir fint. Neste ut, Lekeland 2022. Det er et sånn kult cover her, hvor det står alle de tingene de liker. For eksempel Stavanger, gutta, mugger. Ja, hvis du snur litt på hodet, så står det at det står frem med slufsa der, altså. Ja, men det er bra. Det er det Stavanger står for. Ok, skal vi høre? La oss høre. Jeg aner ikke hva som blir sagt. Og her er greia med lyric-video. For dette er ikke en lyric-video. Så vet du hva? Jeg tror vi bare må gjette. De har liksom tatt seg bryet med å skrive fremme slufsa på coveret. Men noe lyrics i sangen, det blir for mye. Hvis jeg må høre noen si party en gang til, så kommer jeg til å hovne opp i ørene. Videre, fra Lekeland til Legoland. Det høres mer gøy ut, spør du meg. Dette er Nesbru-russen som har kommet ut med, så vi får se om det står til forventningene. Gutten er fra Legoland, kan vi bare tryhard mann. Løse jenter vi for alt, Norge er vårt drømmeland. Ok. Melkespann, skiller i Legoland. Hvor kom dette fra? Dette var veldig russisk. Jeg visste ikke at Legoland var i Russland. Kanskje de har misforstått begrepet russetid? At de må liksom være Nei, Nesbru. Det er ikke helt sånn det funker. Legoland, terningkast 6. Veldig bra. Jeg vil aldri dit. Ok, som vi ikke hadde fått nok Sandvika enda, så stiller Big Mac opp. Tydeligvis ikke copyright i det hele tatt, men det er Sandvika-russen 2022. Ok, ja, så de har ikke egentlig noe å si annet enn at vi kommer nå. Vi er på vei. Du har ventet lenge nok. Vi er på vei. Vi er på tur. Komponert med Men de hadde liksom ikke noe mer å si enn det. Det var bare, vi er Big Mac, vi kommer, vi er på vei. Ingenting om Sandvika engang. Kanskje best å ikke si noe. Ok, la oss gå videre til Sandvika-russen. Igjen, de går ikke vekk. Hvor mange sanger har de? Er det forskjellige grupper? Hvor mange russ finnes i Sandvika? Vi skal høre på Rollywood 2022. Stabæk, hørte dere det? Sandvika liker dere ikke. Wow, topp 10 battles i 2022. Russland og Ukraina. Tett etterfulgt av Sandvika-Stabæk. Gi meg en stor vin, det går rett ned. Riktig seriøst vin, liksom?
Er det akseptert? Er det flaskevin? Det er bare en ting du tar med, ikke det? Litt sånn litt for classy, på en måte. Jeg tror det hele greia handler om å liksom tømme ut en sånn Fanta Exotic, sånn halvveis, og så bare fylle den med sprit. Latter 2022, de er fra Nadderud. Nadderud, et sted, tror jeg. Dette er ikke skummelt. Ok, yes. Ja, nei, men vet du hva? De har ikke sagt et ord, men det er helt greit. Jeg merker at det er helt, helt ok. Latti. Snakker de om den finlandske byen Latti? De 10 beste ting å gjøre i Latti. Pikkuvesjärvi. Wow. Ristinkirkko. Auplandia. Nu tøyser jeg felt. Tilbake til russmusikk. Men dette er mer interessant enn det jeg holdt meg i sted. Du må jo få en eller annen form for permanent hjerneskade hvis du skal rulle rundt i en buss og høre på det her i typ en måned i strekk. Da blir du sliten. Apropos sliten. Eikeli-russen er tilbake. Det er enda mer i Eikeli. Det er jo bare mellom Drammen og Oslo at russ eksisterer. Det er liksom hovedstedet. Men la oss høre på Dunka. Ok. Det er noe rart med å namedroppe stedet hvor det er fra. Eikeli, jeg har sikkert sagt mye forrige gang om Eikeli, men skulle man bare latt være? Altså, jeg forstår at det er hjemmesnekk, men hvorfor har de prøvd å lage russelåt i sånn emo-pop-sjanger? Det er litt spennende. Jeg skal aldri dra tilbake, jeg skal drikke hele natta, foreldrene mine slår meg. Jeg konkluderer med at de har lagd det som er lengst unna russemusikk så langt, så derfor er det det beste jeg har hørt så langt. Ok, neste på lista, Fin Monopole 2022, suksess part 2. Jeg skjønner ingenting av den lingoen. La meg bare si det, jeg forstår ingen av uttrykkene. Nei, putt 2022 etter det, så kanskje jeg forstår at det er det gruppa deres heter. Her er det kanskje, så vidt jeg forstår, Sportsalleen, som har vært ute på tur sammen med Gang Bang, og laget en låt, så nå gleder jeg meg. Dette er spennende. Jeg ble sluppet av på skolen, og det er fullt av sprit fra Polen, så jeg tror jeg dropper timen, bare legger meg i solen. Vi trenger et land å rime på skolen. Finns det noe land der ute? Nei, Belgia er ikke riktig, Karsten. Hva sa du, Polen? Ja, men da lager vi sang om Polen, da. Hvordan gjør man det rent sånn fysisk? Dunke deg inn i bussen og dunke. Definisjon. Å slå ener flere ganger med eller mot noe hardt, slik at det gir en kraftig lyd. Jaha. Sånn jeg tolker jeg dette, en referanse til en voldshandling, så skjerpings. Disse drøye russetekstene, ass. Det har gått for langt. Jeg liker jo sounden. Jeg har egentlig ikke noe imot det. Men det er kanskje for... Jeg har skjønt hva som funker på meg. Det er det at de lager sanger som ikke høres ut som russemusikk. Da liker jeg det. Sportsalleen er tydeligvis en person som lager russemusikk. Og her er en til. Dette er Nars Bil 2022. Oh, ok. Nei. Dette er å, i en sånn gråzone mellom hva som er russmusikk og hva som bare føles litt sånn trist og morbid å høre på. Ruller rundt i Nashville med vennene mine. Jeg har egentlig ingen venner, men jeg fantaserer om det. Vet du hva? Ok, konklusjon. Sportsalleen burde gjøre andre ting enn russmusikk. Fordi sånn, det er nesten så jeg liker det. Men det burde ikke være assosiert med russmusikk. I det hele tatt, teksten burde ikke handle om rulling og drikking og puling og spying og slåsing og sånne ting. Det går ikke. Men hei, jeg støtter grinden. Ok, så sist gang jeg hørte på russesanger, så hørte jeg på noen som heter Dumb Ways 2022. Og av en eller annen merkelig grunn, så er det tydeligvis flere som heter Dumb Ways 2022. Unlucky! Så jeg følte jeg måtte gi deg den respekten jeg fortjener, og høre på den også, og si, nå husker jeg ikke den forrige da, men bare si om jeg liker denne Dumb Ways-låta. Men du, tenk å gå i minus på seg. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Liker du ikke best ingen her som William? Ok, det er noe med trøndersk.
som ikke funker. Ikke funker. Men jeg skjønner ingenting. Hvis de her trøndere, de som sendte meg meldinger og sa jeg måtte høre på deres låt, er fra Sandefjord! Dette er jo ikke Sandefjord! Hvor mange dumb ways er det i Norge? Hva? Jeg vet ikke. Det er liksom clash mellom vokalen og tracken under. For tracken under er noe av det mest intense du noen gang har hørt. Og så er det sånn jente som synger på trøndersk, sånn litt sånn stille, sånn. Ja, vi liker å drikke, og vi liker, vi tar med typen din hjem. Sorry, funker ikke helt. Men var jo ikke denne Dunway-sangen jeg skulle ha, tror jeg. Ok, konklusjonen her er, det er for mange russ i Norge nå. Vi har for mye. Fordi, hvordan kan det være minst tre grupper som heter Dumb Ways 2022, og så er det to russelåter som heter Big Mac 2022. Hvordan? Dette er Sandefjord sin Big Mac-låt. Jeg tror vi skal høre på den, i stedet for Dumb Ways. Nice. Det er Sandefjord, og hvor kult klarer du å få Sandefjord til å høres ut? Det er en tøff jobb. Men hva er det her med Big Mac å gjøre? Det er jo ingenting. Sandefjord er back, og du vet det blir kake. Sandefjord er back, og du vet det blir kake. For det første, hvor i all verden har Sandefjord vært? Og er det liksom alle andre steder i Norge så driver de med, jeg vet ikke, narkotika, alkohol og sånne ting, men Sandefjord, de har kake. Vet du hva? Det liker jeg. Det er bra. Kudos. Har jeg hørt på Drammen, liksom? Blitzkrieg 2022. What? Hvordan er 113 000 views? Da må vi vel høre på den. Og høre hva som skjer i Drammen. Tror du at det er folk som legit søkte etter om det var et sted det foregikk blitzkrig, altså den kjente tyske krigsoperasjonen, om det skjedde noen sted i 2022, og så var det sånn, det skjer i Drammen. Og så fikk de en av låta, så skjønte de ingenting. Er det derfor den har så mye views? Jeg fatter ingenting. Jeg vet det er en og annen der ute som kanskje gjerne kunne tenke seg at det skulle forekomme blitzkrig i Drammen, men nok om det. Nei, låta er dårlig, den er det. Og vi avslutter i Drammens rival, Asker. Der er det Susse Bass som er ute og... Susse? Wow! Yes! Dette var beyond slitsomt. Å høre 40 sekunder der... Da fortjener man medalje. Kan noen gi meg en medalje, please? Sorry, Asker! Må nesten si at... Det er flaut, men det er verre enn Drammen, faktisk. Det er ille. Men med det så tror jeg at jeg gir meg. Nå håper jeg ikke at jeg har glemt noen, eller jeg vet at jeg har glemt noen, men de jeg har glemt får dere tenke at det er en god grunn til at jeg har glemt dem. Men uansett, hvis du har lyst til å se mer innhold, så trykk, jeg tror det er der nede, det er sånn abonner-knapp. Da får du videoene mine opp i feeden din, helt gratis, og det er bare å kjøre på, så går du ikke glipp av ting. Du kan også bli medlem på kanalen for å få tilgang til bonusinnhold som ingen andre får lov til å kikke på. Men for denne gangen så sier jeg takk for maten!